lyst til å nevne et styremedlem vi har som heter professor Trond Trosterud. Han sitter også i Språkrådet. Han har et sitat. Han sier at ønsker man informasjon ut til folket, så må det stå i Wikipedia. Wikimedia Norge, vi jobber også for at forvaltninger og akademia skal formidle informasjon og kunnskap gjennom de prosjekter vi står for. Vi mener jo da at enhver informasjonskampanje, det må jo starte med å oppdatere de relevante Wikipedia-artiklene med de relevante kildene. Og Wikipedia er jo helt klart den kanalen hvor du kan nå flest brukere, og like fullt så er den den enkleste og billigste måten å komme ut på. Når vi skal jobbe mot forvaltning og akademia, så må vi jo ha ambassadører på Stortinget, og vi jobber jo for at det, blant annet Heidi Nordby Lunde skal bli vår ambassadør. Det skal vi snakke om en annen gang. Men vi sier velkommen til Heidi Nordby Lunde. Jo, tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen. Dere trenger ikke rekruttere meg som ambassadør, for det tror jeg er allerede. Men jeg kan også love dere at altså, jeg er ikke her i Høyre sammenheng, for det er ikke sånn jeg er invitert. Men dere har venner i alle partier. Og jeg tror jeg kan særlig understreke i SV, i Venstre og i Høyre. Der finnes det mange venner av dere på Stortinget allerede, men også i de andre partiene, så jeg skal gjøre det som litt sånn at det er ikke partipolitisk i det hele tatt. Men jeg må jo også si at jeg ble litt overrasket over invitasjonen, for jeg tenker det er så mye dyktige mennesker som dere kan invitere, og som gjerne vil stå her sammen med dere. Fordi jeg har jo prøvd meg som wikianer. Jeg har vært inne og redigert, og jeg var en av de første som begynte å skrive om delingsøkonomi, og jeg er så begeistret for at den debatten nå endelig har tatt av, etter at jeg har forsøkt å sette disse begrepene på dagsorden i 4 år. Og så er det immer synd for meg at jeg ikke klarte å sette nok på dagsorden da jeg var aktiv i den debatten. Men den nå er tatt over av helt andre. Men jeg har lyst til å bare, jeg var der. Og dere har beviset på det. Det er veldig, veldig bra. Så jeg begynte å ønske å engasjere meg som wikianer. Det var flere grunner til det, egentlig. Men så oppdaget jeg også plutselig at jeg satt i en litt kinkig rolle, nettopp fordi at jeg begynte å bli så politisk at jeg ønsket ikke å komme i WikiWars, hvor noen kunne dra mine hensikter i tvil. Og da ga jeg meg ganske fort etter å ha prøvd å redigere min egen artikkel på Wikipedia. For jeg må innrømme at hvor enn glad jeg er i Wikipedia, så er det få andre kilder som har fått meg så mye trøbbel som dere. For jeg har oppdaget på et tidspunkt, og jeg er fortsatt lei meg for at jeg ikke skjønte det fort nok, men hver eneste gang jeg skulle bli introdusert som foredragsholder, så syntes jeg det var merkelig at jeg hele tiden ble, det var to ting som hele tiden ble dratt fram. Og så tenkte jeg, er det kanskje det de har lagt merke til? At det er det de husker meg for? Og det er derfor de tar det fram, men jeg så jo at de hadde manus. Så de hadde fått det fra et sted, og etter hvert så demret det for meg at selv om jeg skulle snakke om skatt, selv om jeg skulle diskutere feminisme, selv om jeg skulle holde et lengre foredrag om da miljø, klima, ressursbruk og deløkonomi, nesten uansett hva jeg skulle snakke om, så var det to ting som gikk igjen, nemlig Heidi Nordby Lunde på 90-tallet startet blant annet Kvinner for porno og røyket hasj på TV. Og jeg tenker at sannhet er viktig. Og dette her har jeg gjort, og det står jeg for. Og ikke bare det, jeg er også stolt av det. Men det har noe med at hvis ikke folk har hatt evne til å google seg fram til det på egen hånd, når du står foran et publikum, så er det en del blant publikum som kanskje blir noe overrasket, og du vil bruke ganske lang tid på å hente inn i ditt foredrag for å sette det publikum der de burde være i utgangspunktet. Så da måtte jeg bruke 10 minutter på å forklare litt sånn om liberale teorier og tanker, før jeg kunne begynne å snakke om det jeg skulle snakke om, for at ikke deres fordommer skulle da ta vekk resten av foredraget. Så gikk jeg inn og forsøkte å da editere min artikkel og sendte da melding til Wikipedia at ja, jeg har vært inne og redigert på den, men det er en grunn til det. Og det ble godkjent, men det er tilbake igjen og ganske høyt opp, må jeg si. Og det er greit. Så Dag Inge, når du snakker om online reputation management, så er det en grunn til at den kommersielle kategorien eksisterer. Det er flere av oss som har hatt ønske om det.
Men så har jeg vært også hos Wikipedia I flere sammenhenger. Enten det har vært jubileum eller akademiet. Og en av de flaueste øyeblikkene I Wikipedias sammenheng var da vi sto foran sammen med en fra Wikipedia internasjonalt og snakket om hvor flinke nordmenn på dugnad. Og jeg tenker når du står og skal forklare ordet dugnad til en amerikaner, et land som egentlig grunnfestet på nettopp dugnad med kirkesamfunn og frivillighet og som ikke statlig finansiert slik det I Norge, så blir det litt pinlig, og det blir ikke mindre pinlig når vedkommende faktisk da representerer Wikipedia, som for meg kanskje manifesterer ordet dugnad I en så mye større og demokratiserende sammenheng enn det der lille bakårsryddinga vi driver med her I Norge. Men det jo også et av de ordene som nordmenn, som sosialdemokrater flest, og det nordmenn. Vi liker ordet dugnad, så hvis det dette vi må si om Wikipedia, for å få folk til å varme til det, så gjerne for meg. Men jeg tenkte skulle si litt om, jeg skal ikke være så fryktelig lang, håper jeg, var litt om sannhet, demokrati og informasjon. Fordi det det Wikipedia på mange måter representerer. Og da tenkte jeg å begynne med følgende. Stort sett fredelig. Det altså ikke Wikipedia. Men det var politiet I Köln sin rapport fra nyttårsaften. Stort sett fredelig. Det var også det mediene rapporterer på. Det kanskje ikke så rart, fordi slik mediene opererer jo at man gjerne da enten til stede der ting skjer, og rapporterer og ser det du selv kan se som menneske der du Eller så ringer man jo rundt til den store lokalavisetradisjonen. Du ringer selvfølgelig politistasjonen og hører om noe hendt I løpet av natta. Og da ringer man til politiet I Köln og spør hvordan var forløpet natt seg? Nei, det var stort sett fredelig. Det står jo I rapporten. Det det som sannheten. Bare utfordringen var at det var mange tusen mennesker til stede. Og det ikke lenger politirapporten eller de tradisjonelle mediene som nødvendigvis representerer sannheten. Det ikke de som rapporterer på det som nødvendigvis har skjedd. Og når var det redaktøren I VG sa at om hvilket som helst rørlegger kan bli fotograf, så jo det også en form for sannhet. Fordi det mange tusen flere fotografer der ute enn den ene avisfotografen som ærevære yrke og som vi også trenger, men så mange flere som kan rapportere på hendelser. Så per I dag, så jeg bare prøvde å google mens jeg var her, så det rundt 650 anmeldte overgrep på hendelsene I Köln, blant annet en voldtekt. Men ifølge altså politiet så var det stort sett fredelig for alle andre enn de 650 kvinnene det omhandlet. Og det, så da kan man jo se at sannhet kommer litt an på øyet som ser. Og da snakket om skolebøker her, så kom jeg også på en av de tingene som jeg alltid har tenkt på når det Wikipedia. Og hvis du tror at Dag Inge kan dra merkelige kulturelle referanser, så skal jeg nå dra en som jeg aldri trodde jeg skulle dra. For alle kan dra Star Wars og Lord of the Rings. Så jeg tenkte jeg ikke skulle gjøre meg så billig, men heller dra noe fra en tv-serie som het Picket Fences. Eller sheriffen på norsk, som gikk I USA mellom 1992 og 1996. En veldig familievennlig serie om småbyliv I USA, men tok for seg mange kontroversielle temaer på den tiden. Og en av de episodene jeg husker var at sønnen til ordførerkandidaten I byen klarte å lage mye klabb for hennes kampanje. Ordførerkandidat, selvfølgelig en kvinne, 1992. 94 var vel dette. Jeg regner med at dere tenkte til kvinne med en gang jeg sa ordførerkandidat. Hans oppgave, skolestil, blir helt sentral I hennes valgkamp. Fordi den skolestilen så gjennomgående rasistisk, at læreren faktisk tar han ut, må ta han ut av skolen når han står og leser den I klasserommet, og sender med melding hjem selvfølgelig, og dette her blir en stor debatt. Det viser seg jo selvfølgelig, altså moren skjønner jo ingenting, fordi at dette en snill, hyggelig gutt. Han har jo venner som et mangfoldig nettverk, og hun kan ikke begripe at denne lille gutten på 11 år kan skrive et så ubehagelig stykke verk som det han faktisk har gjort. Så finner de kilden, og han har selvfølgelig brukt den eneste kilden man brukte, leksikon. Problemet var at dette leksikonet var fra 1911.
Så sannhet altså, det kommer litt an på øyet som ser og tiden som skriver. Og det det som utfordring også. Så når Marte sier liksom, klipp og lim, det det man har utfordring på i, når det gjelder Wikipedia, så var jo det noe vi drev med og alltid har drevet med. Gjenta med egne ord. Selv om jeg blir litt sånn, de av dere som, når du sier de av dere som oppe i året. Jeg blir, riktig nok blir jeg 43 om 2-3 uker også, men oppe i året, bitch. Men nettopp derfor, så når hele den debatten rundt Wikipedia og hva slags informasjon som fantes der kom opp, så husket jeg veldig godt den ene episoden fra Picket Fences. Og når de da sier at elevene sier at informasjon på Wikipedia kan være feil, så håper jeg at de også leser vg.no med samme kritiske sans, selv om de dessverre fortsatt leser skolebøker med litt mindre kritisk sans. Og det nettopp kanskje kritisk sans i den informasjonsverden vi lever i, den viktigste egenskapen vi burde lære elevene på norsk skole. Og det gjelder ikke bare Wikipedia, det gjelder alt annet også. Så må jeg innrømme at jeg bruker jo Wikipedia ofte og mye, men jeg har jo også lært meg å ha noe kritisk sans til den. Jeg var for et par år siden en debatt på Grønland. Vi skulle snakke om klassereise og sosial mobilitet, og jeg ville bare ha den korrekte sosiologiske definisjonen før jeg skulle gå i debatten. Og det fikk jeg for så vidt fra Wikipedia. Men de hadde også en liten hjelpsom kommentar på artiklen. Står ikke der nå lenger, men jeg elsket den. Det står bare, obs, må ikke forveksles med Oslo Sporveiers Rufus-kort for skolereiser. Det fant jeg veldig hjelpsomt, det må jeg si. Og noen kan jo lure på det, for klassereiser så mangt. Så over til dette med at informasjon demokratiserende og hvordan teknologi hjelper inn på oss. En tidligere kollega av meg har jobbet i Opera Software og forteller litt om den ideologien som ligger som bakgrunn for også noe av deres teknologi. Og det var jo å lage en nettleser som var så lett at selv om du sitter på et veldig dårlig nettverk, så vil du klare å laste informasjon. Hvorfor det? Vel, i Norge så har vi stort sett ikke et informasjonsproblem, men sitter du i Uganda, selv i hovedstaden, på wifi der, så det ikke gitt at informasjonen like lett tilgjengelig. Og det et sted hvor du har mangel på mer informasjon, så det mange andre steder enn her hvor vårt største problem massen av informasjon. Og der har Wikipedia fortsatt en rolle. Men på samme måte så jo også feil, altså informasjon i seg selv demokratiserende. Like demokratiserende som at feilinformasjon og misinformasjon farlig. Og da tenker jeg at ja, kritikken mot Wikipedia kan ofte ha sin være veldig rettferdig den. Men jeg måtte inn på mobilen min igjen og bare sjekke, for jeg har begynt å skrive en kronikk om norske mediers håndtering av saker. Og ingressen på denne kronikken heter Stadig mer som overskrift, og hvis noen da skulle stjæle denne ideen, så det velkommen til det, for jeg så treig i å skrive, at vær så god. Men ingressen noe sånn som flere hundre, kanskje tusenvis av nyhetssaker viser at stadig mer journalistikk basert på stor unøyaktighet, og mørketallene store. Ofte basert på et case som ikke representativt. Hver eneste gang min mann og jeg, vi våkner opp til NRK Radio, hører på nyheter, og de sier stadig mer, så lurer vi på, ja, hvor mange det? Det en mer enn i går? Eller det 100 000 flere? Fordi det snakk om signifikans på om dette viktig eller ikke viktig. Og saken, selv om det bare en fler, kan jo også være viktig, men vi må vite det for å kunne vite hvordan vi politisk sett skal agere eller ikke agere på det. Og caser som ikke representative, men som blir fremstilt som at dette her Norge, vil jo gjøre at veien fra nyhetssaken på NRK til spørretimen hvor statsministeren må svare, mindre enn 2 timer. Har du hørt en nyhet på radioen klokken 8 om morgenen på en onsdag, og vi har spørretime, og det står statsråder der, jeg skal garantere dere at spørsmålet om det ene caset, som vi ikke vet om representativt, med da 100 000 og stadig flere scenarier, kan få politiske konsekvenser, som igjen da vil avhjelpe kanskje det caset, men har betydning for mange, mange flere som vi ikke så, fordi at det ble ikke rapportert på, vi vet ikke. Og det å ikke være faktaorientert i den type saker, det synes jeg veldig skummelt.
Så informasjon er demokratiserende like mye som at feilinformasjon og misinformasjon er farlig. Eller også kan få resultater. Og da tenkte jeg bare si litt grann om kjønn og minoritet, fordi over årene så har vi jo også diskutert da skjevheten av de som skriver i Wikipedia. Hvem det som deltar? For vi mange som bruker, og der har vi vel, vi omtrent like kjønnede, og at minoriteter også har adgang. Og nå fikk jeg ikke de helt oppdaterte tallene, men jeg vil tippe at rundt 15% som skriver kvinner. Og det er jo en skjevhet i seg selv, at du bare har rundt 20% av det som en 50-50% befolkning som skriver og deltar. Men skjemaet blir jo ikke mindre når du ser på at den også utgir seg i temaer. De harde politiske temaene det gjerne menn som bidrar med, men på kultur og hagearbeid, der har du kvinner. Og nå kan ikke det lastes Wikipedia, for vi har jo denne debatten også ellers i samfunnet. Hvorfor har vi ikke flere kvinnelige ledere? Og så mener man at fordi at man en 50-50% befolkning, og at det flere kvinner i dag som tar høyere utdannelse, at det naturlig da skulle gi en likhet i antall kvinner som aktuelle for sjefposisjonen på Statoil. Men sånn det jo ikke. Og det flere grunner til det. Det ene at da må vi se på klassekammeratene til han eller hun som aktuelle for Statoil. Hvor mange kvinner var det der? Med den relevante bakgrunnen som du må ha for å kunne kvalifisere til den stillingen. Det det ene. Og det andre jo at vi også velger selv hva vi engasjerer oss i. Og vi har en forpliktelse til å være bredere. Men så veldig ofte så blir det da history according to him. Og det betyr jo ikke at det usant. Det fortsatt sant det som står der, men når historien skrives av han, så forsvinner mange perspektiver. Wikipedia jo en av de nye tjenestene som blir sett på som en del av våre nye medier. Så hvis vi ser på våre gamle medier, norske aviser som kom på slutten av 1600-tallet, begynnelsen av 1700-tallet, den første dagsavisen var Morgenbladet i 1810, så tok det mer enn 150 år fra der før kvinnemagasiner, altså ikke aviser, kvinnemagasiner, begynte å skrive om vold mot kvinner og vold i nære relasjoner. Og fortsatt så det sånn at vi kaller krimredaksjonene til de store avisene som blålysredaksjoner. Mens vold mot kvinner og vold i nære relasjoner som også skjer mot menn, det vet vi jo, det ofte overlatt i magasinredaksjonene. Det fortsatt en forskjell. Hadde det ikke vært for kvinnemagasiner på 60- og 70-tallet, så hadde ikke dette vært rapportert på. Fordi at i henhold til avisredaksjonene, ofte bestående av menn, så var krim noe helt annet enn at noen faktisk blir slått ned eller voldtatt i sitt eget hjem. For det i ditt eget hjem? Vel, da det jo ikke krim. Eller hva? Og, sånn, og vi ser det fortsatt. Det bare ett unntak fra det. Hvis det muslimer som voldtar eller begår overgrep, da det også en mannssak. Da når det også forsiden i VG, slik vi så med hendelsene i Köln. Fordi da begynner mennene også å engasjere seg, og selv den verste rasist og hatfeminist blir også feminist på hvite kvinners vegne. Men informasjon per definisjon demokratiserende, mener jeg. Og jeg bare tenker på WikiWars, for jeg tror Dag Inge du hadde en slide med hva som blir WikiWars. Og hva som de mest kontroversielle temaene. Og jeg uten å ha sett nøye på den sliden, så jeg villig til å hvertfall vedde på at det jeg opplevde som redaktør for brukergenerert innhold i ABC Nyheter omtrent det samme, og vi kunne se på overskriften om vi måtte sette på folk eller ikke. Det var islam, muslimer, og i brukernes øyne så er det to forskjellige debatter, men også rivende debatter. Israel, feminisme og, overraskende nok, alternativ medisin. Og jeg vet faktisk ikke hvem av dem som verst. Men det en herlig liten gjeng som dominerer i de ulike der. Så jeg vil påstå at fakta ikke kjønnet og har ingen minoritet. Men uten kjønn og minoritetsstemmer blir informasjon skjev og udemokratisk. Og dette heldigvis og uheldigvis ikke
ikke et Wikipedia-problem. Det en utfordring som vi deler i hele samfunnet. Jeg tror og mener at Wikipedia en del av løsningen, men da også må vi rekruttere bredere, så må jeg også ta meg sammen og kanskje også gå tilbake igjen som en ordentlig wikianer, og kanskje ikke skrive om alle de politiske temaene, men hvis jeg kan skrive litt om mine erfaringer som gartner, så kan jeg i hvert fall love dere at jeg kan dele mange feil som ikke alle andre trenger å gjøre, for jeg har gjort dem for dere. Så tusen takk for at jeg får lov til å være her, og gratulerer med dagen. Vi vil oppfordre og oppfordre myndigheter og institusjoner til deling av informasjon, og at alt arkivmateriale blir lagt under riktig lisens, sånn at vi kan bruke det.